Trine K, og nå står vi på kjøkkenet I denne terrasseleiligheten på Ullern. Dette ikke bare et kjøkken, det også en dagligstue på mange måter, spisestue. Det plass til å lage mat her, det rom for store middager, og det også en hyggelig TV-krok, slik at man kan være mange her inne samtidig. Området bak meg var tidligere et soverom som vi tok ned, fordi vi fant ut at vi trenger bare to soverom, og vi har heller lyst til å ha et kjempestort allrom med plass til mange. Så vi har utvidet plassen og fått mange flere kvadratmeter og mer dagslysinnslipp. I og med at det ikke bare et kjøkken, men også en dagligstue og spisestue, så bestemte vi oss for å samle alle de tekniske installasjonene på bakveggen og denne veggen inn mot bodarealet. Slik at denne øya ikke bare en del av kjøkkenet, men også da en del av stua. Selv om vi ikke hadde behov for å senke ned himlingen over øya I form av ventilator eller andre tekniske installasjoner, så har vi likevel senket deler av taket for å definere øya som område, og ikke minst gi masse lys. Det finnes også eluttak I kjøkkenøya som frukter med overflaten. Det både lading til strøm her, og også USB-uttak. Denne veggen bak meg inneholder det aller meste man trenger for å lage skikkelig god mat. Det stekeovn, det varmeskuff, og så det en dampovn, stort kjøleskap, stor integrert fryser og et vinskap. Og så fargene holdt hvitt både på innredning og hvitevarer, slik at det henger fint sammen som en homogen flate. Når vi blir eldre så trenger vi mer lys, så I tillegg til at vi har en nok så omfattende belysningsplan I denne leiligheten, har vi også valgt å holde alle vegg- og himlingsflater helt lyse. Og I tillegg har vi valgt overflaten på den plastbygde innredningen I høyglans, som også med på å reflektere lyset mellom flatene og I rommene. Det en del finesser og detaljer I denne leiligheten her for å gjøre livet enklere og for å gjøre hverdagen mer praktisk. Blant annet så har vi en egen vannkoker integrert I innredningen med en egen kran på selve tappekranen. Slik at hvis man bare skal lage seg en kopp te eller en kopp kaffe og ikke har lyst til å sette I gang hele kaffemaskinen, så det bare å skru på kranen. Innredningen for øvrig har tidløse enkle detaljer. Det ingen håndtak som stikker ut. Det enten innfreste håndtak, eller så det slik på disse, som på disse overskapene, bare en enkel lift-up-funksjon med et håndtak på innsiden, så man lett får lukket skapdøren igjen.